Velkommen til en fredagskveld I godt selskap. Stavanger-gutten Isa har gjort kometkarriere som artist. Komiker Trine Lise, hun lei av gnålet fra sin indre stemme. Og Henriette og Paul Even, de redda livet til skiløper Sondre da han fikk hjertestans. Har fulgt han over hele Kanada på tvers. Vi har fulgt han gjennom et år på Nordkalotten. Han har vært på villspor helt alene, og så har han gått på kryss og tvers av Sommer-Norge med hele folket I følge sitt. Nå kommer boka om livet hans og om åra før han ble hele Norges turvenn og villmarkshelt. Vi starter denne kvelden med selveste Lars Monsen. Hei, velkommen hit. Takk skal du ha. Koselig å se deg, Lars. Takk det samme. Du, nå har du ganske nylig kommet inn I tettbygd strøk, for du har vært på langtur og holdt på å filme noe som vi får se på TV til neste år. Og da lurer jeg på, hvordan er den overgangen fra villmarkslivet og det å komme og bo innendørs og oppføre seg som folk? Det det samme gang etter gang. Altså 30 dager I felten, og så glemmer jeg alt som av... Vaner eller uvaner da. Ja. Glemmer å skru av plata på komfyren, glemmer å lukke dører, og så videre. Så da vanker det noen meldinger da, vet du. Ja. Og ikke minst innehånd. Jeg søler kaffe overalt. Altså. Hva innehånd? Altså, jeg fyller opp kaffekoppen, og så begynner jeg å gå, og så, da skvetter du ut I hytt og pinne. Og det utehånd? Det utehånd. Det utehånd. Så jeg får beskjed av Trine innehånd nå. Ja, ok. Ja. Du vet at det finnes et begrep for dette her, det heter lav boevne. ja. Ja, men den skal jeg ta til meg med en gang. du, nå kommer din selvbiografi. Den heter Mitt liv. Og du startet altså livet ditt som sønn nummer to I det som ble en gutteflokk på 4. Og så skriver du I boka di at for å forstå hvordan du blitt som du blitt, så må vi innom far din. Han var jo en ordentlig skrue, jobbet som drosjesjåfør, vinselger, var en sprek stålfjær av en fyr. Du skriver om stuping og svømming og alskens fysisk fostring. Hva slags lærdommer ville han gi dere gutta? Fatteren ville at sønnen hans skulle bli litt hardføre og tåle litt, så når vi var på tur så kunne han se ned på meg som liten guttung og se at jeg frøs og tennene skranglet. Ja. Og så sa han bare at jeg ser at det fryser, Lars, men det kommer til å gå over. Nå det bare en liten time, så vi hjemme. Da kommer det inn et varmt rom, så dette går bra. Ja, okay. Og når det der skjer noen ganger, så lærer du å fryse. Da lærer du å takle det. Ok, og det tenker du verdifull? Veldig bra læring, ja. Og samme med å klare seg med lite mat. Mm. Ok, vi har bare en liten brødskalk igjen, den deler vi to, og så eter vi mer kanskje når vi kommer hjem om noen timer. Var det litt justis, altså litt regler, litt strenge, klare rammer ut og gikk hjemme hos dere også? Ja, fatteren var av den gamle skolen, så hvis det var oppmøte et sted klokka 4, så var det 4, ikke 4:05. Uh-huh. Og hvis vi fikk beskjed om å komme hjem klokka 5, og vi kom 5:05, så fikk vi en dags husarrest. Og for hvert påbegynte kvarter, så fikk vi en dag ekstra. Og, da, og for oss, altså, det greit, du ble jo litt lei av det etterhvert, men altså, du lærer I hvert fall å... og passer klokka, da. Og egentlig så det vanlig flet, det. Ja. Denne pappaen, han sier ja når du 9 år gammel spør, kan ikke jeg få stikke alene og overnatte I skogen? Da vil jo noen tenke, nei, det går. Altså, et barn på 9 år skal ikke alene til skogs. Men nei, var du klar? Jeg var veldig klar, og nå hører vi med til historien at det var oppe ved Øyungen, hvor vi hadde ligget mange ganger før, altså før jeg var 9 år, med fatteren, eller mutteren, og kanskje alle hele familien. Og nå var det første gang jeg ville gjøre det alene, og mamma nekta jo, men fatteren sa, klart det gutten min, jeg skal kjøre opp, ja. Så han kjørte meg opp til Skara, og vinket meg av gårde, og så ble det jo en litt tøff natt, for det ble mørkt etter hvert, og som 9-åring, så da var det litt tyngre å kikke ut av påsene, men så ble det lyst igjen, da. Og da får du en sånn mestringsfølelse som veldig spesiell, altså. Når du fremdeles på den nivået som guttunga, at du liker å spikke pil og bue og leke for deg selv. Da. Og så samtidig så du ute I skaven, som et vanvittig eventyrrike med masse fine opplagelser, masse utfordringer. Da vokser du veldig fort som en liten unge. Ja. Og allerede da I tenåra så var du mesteparten av fritiden din
I skauen, rundt i Oslomarka. Mer der enn du var i byen. Og da kan jeg lure. Handlet det om at du ville bort fra noe? Eller skal vi heller fokusere Nei, på det du fant? Det var nok det jeg fant. Det var det å komme seg ut i skauen. Og jeg fikk jo noen uvaner eller vaner. Så jeg begynte å klatre opp i trærne, vet du. Og satt og gjerne da før dagslyset kom om morgenen. Så jeg fant meg det høyeste treet på den høyeste kollen. Og klatret opp. Og det kunne være 15 meter over bakken. Og satt der og husket svajingen enda. Ikke sant? Og bare ventet på at dagslyset skulle komme. Og så jeg liksom utover terrenget. Og dette gjorde jeg sommer som vinter. Og det er en sånn frihetsfølelse som vanskelig å beskrive. Og mestringsfølelse også. Du tok da en lærerutdannelse. Og så hadde du da hele veien et ønske om å kunne leve av og være på tur. At det kunne bli livet ditt sånn som det også har blitt. Men så skriver du også i boka om noen år av livet ditt som var ganske mørke. Det var i 20-årene. Hvor du sier egentlig at det mesteparten handlet om å drikke. Jeg drakk veldig mye i noen år, og jeg drakk mye alene. Jeg hadde kompiser som også var med å feste og så videre, men jeg tok en mye lenger da. Så jeg kunne drikke, ja det var glatt 30 pils før jeg gikk inn på diskoen. Jeg hadde et sånt ritual hvor jeg gikk inn på T-banen på Jernbanetorget gjerne, mens det var mye folk. Fant meg et sete, og så hadde jeg en kasseøl, og hver eneste gang døra lokket seg, så smekket jeg en øl, og så tok jeg en slurk, aldri mer enn en slurk på ølen. Og så du bondet en flaske? Ja. Og hver gang døra lukket seg, og det var jo 12 stasjoner opp til Bogre, og da var jo halve kassa borte på 25 minutter. Og jeg gjorde det uten å si noen ting, uten å bare satt rolig. Og i øyekroken så likte jeg veldig å holde øye med folk da. For her var det en som brøyt noen mønster, ikke sant? Hva er dette for en raring, ikke sant? Og det, jeg tror mye av det trigget meg der, altså. For det var et eller annet, jeg hadde driv. Vanvittig driv. Og jeg visste ikke hvor det skulle ut den. For meg så ble det drekking. Før jeg skjønte hva jeg egentlig skulle. Og det var ekspedisjoner. Det var der det skulle ut. Og jeg hadde en bror som gikk på stoff i mange, mange år. Også heroin. Og han hadde, vi var veldig like. Han hadde også et vanvittig driv. For han ble det narkotika. Han var mer intelligent enn meg. Han var altså, ikke at det er så stor målstak. Men han var en smarting. Og han var en kunstnersjel. Han kunne blitt så mye annet, men tilfeldighetene, noen få gærne valg, gjorde at han havna på kjøret, og han kom seg igjen før han til slutt døde. Men hva med deg da? Hva ble vendepunktet da? Kom det, altså du kjørte på med denne drikkinga, kom det til et sånt? Ja, det gjorde nok det. Altså, akkurat vendepunktet, jeg kan huske en episode som gjorde at, som fikk meg til å tenke, fikk meg til å skjønne at det er ikke dette jeg vil. Da bodde jeg i en leilighet i Sveigårdsgate på Grønland, sammen med Erik, da, han som var på å kjøre. Og så var jeg på vei hjem igjen på natta, og når du er ute og drikker, så må du jo slå lens hele tiden, og det gjorde jeg overalt, ikke sant? Og stelte meg for å slå lens da, inntil jeg busket. Og så står jeg der rett og slett og slå lens på en annen fyllik, for jeg ser det begynner å røre seg under meg, da. Og sorry, ikke sant? Og det var ikke meningen, ikke sant? Og da skjønte jeg at det er ikke dette du vil. Så skjerp deg. Begynn å ta deg sammen. Og da fant du veien? Ja, da, men så var det også viktig å nevne. Da. Jeg hadde ikke det behovet for rus på skaven. Så når jeg var på skaven eller på fjellet, så hadde jeg ikke med meg flaske. Altså. Da var det en helt annen opplevelse. Ikke sant? Og da var det noen brikker som falt på plass. Og så blir det stadig lengre turer, og eventuelt bare steg på den siden. Du forteller oss jo nå egentlig at du har funnet liksom, ditt sted der du ønsker å være, et stykke fra flokken. Du er en, på mange måter en ganske sær fyr, Lars. Lett. Det er første til å innrømme. Tenker du noen gang at det er rart at du og alle mennesker har blitt hele Norges turvenn, han der kompisen som vi alle vil ha og gjerne skulle hengt med, ikke sant? Nei, altså, ja, det er rart. Det er rart, for det har aldri vært målet mitt, og det tok jo mange, mange år før jeg tok bevisst valg om å, ja, ok, nå lager jeg TV. Mm. Altså, det er litt tilfeldigheter. Målet har aldri vært å bli steinrik. Målet har vært å gjøre leve det livet jeg ønsker, da. Følge drømmen, og det har bare blitt som det har blitt. Men vi er glad for at vi fikk være med deg på turen din, Lars.
Nå tenkte jeg du skulle få lov å møte den neste gjesten vår her i kveld. Hun kommer fra det høye nord. Dere har faktisk en god del til felles. Og Trine Lise Olsen, hun turnerer nå med sin andre soloforestilling som komiker og høster stor jubel for sin evne til å lage herlig selvutleverende humor. Se her. Hva som skjer når en same mister besinnet. Se. Se hvordan jeg blir. Jeg vet ikke, jeg singel, spør noen andre. Du singel, Trine Lise? Åh, jeg alltid singel. Vi får sånne råd hele tiden hvordan vi skal fange en mann. Hele tiden. Jeg sånn tjukk-tynn. Jeg sånn tynn i armene og beina, så det sånn overraskelse midt på. Kanskje ikke så overraskelse for dere, men jeg skvett hver morgen jeg ser meg spille. Trine Lise, velkommen hit. Du kommer jo fra Billefjord. Ja, Indre Billefjord. Indre Billefjord. Det er veldig viktig, for det er vi som har butikken. Så det, ikke sant? Det er bare sånn. Vi må passe på. Dette er Finnmark, midt i noe av den villeste og vakreste naturen som dette landet har å by på. Og da må jeg først høre, du sånn som bare helst betrakter dette litt på avstand, eller er du glad i nærkontakt? Du på turkjøret? Jeg elsker å være i naturen. Jeg elsker telte, og vi påske er hellig. Da må man, sånn for alle andre, liksom, men den er hellig. Sånn, man må hjem til Finnmark, og da er det skuter og ski, og være masse på fjellet. Og jeg elsker det, men jeg er nok ikke... Bære vin, da? Altså, har du... Jeg kan bære vin langt. Men hvis jeg må velge mellom ved og vin, så blir det vin. Ja. Dere to... Har det til felles at dere kommer fra familier som har samiske røtter, men så har dere funnet det ut litt sånn på nærmest merkelig vis. Når oppdaget du at du har samisk slekt, Lars? Jeg så bilder av morfar i samekofte, og så ble jeg nysgjerrig og begynte å snakke med mamma, og hun måtte innrømme at vi hadde samisk slekt. Da. Men det var jo på den tida hvor det ikke var noe stas å fortelle om at du var samisk, da, ikke sant? Og hjemplassen til mamma er Birtavare i Kåfjord i Troms. Og helt sånn typisk på den tiden der. Men så begynte jeg å grave, for jeg synes det er kjempefint. Og så jo, fant ut at morfar står oppført som samisktalende i kirkebøkene i Birtavare. Og det var nok til at jeg fikk lov til å melde meg inn i samemanntallet. Men dette hadde aldri blitt snakket om? Nei, det hadde ikke det. Men sånn var det på den tiden. Så heldigvis er det forandret på det i dag, da. Hvordan er det i familien din, Trine Lise? Hvordan forholdt man seg til at dere har samiske røtter? Ja, fordi at jeg er fostermann, så har jeg ikke vokst opp med mine biologiske. Mm. Så når jeg flyttet hit og dit, så, men plutselig så var bestefar som viser seg i ettertid å være den største samen av oss alle. Så plutselig sitter han og ser på meg litt sånn irritert på kjøkkenbordet, mens jeg ruller rullings til han, for han var dårlig i hendene. Så samtidig som han tror han må drepe meg hvis han noen gang begynte å røyke, så sier han... Det var en annen tid på veldig mange måter, dette. Ja. Ja. Og så sitter jeg der og ruller og prøver å gjøre han glad, og så sier han til meg, du har bodd der oppe så lenge, du ser ut som en fin unge. Og da liksom, jeg skjønte at han mente det slemt, og ikke at det var noe positivt, og var litt irritert, men det gjorde meg nysgjerrig bare. Hmm. Og så begynte jeg å lete og forske, og så når... foster bestemora mi sin kofte var opp for grabs, ja. Så sa jeg, jeg vil gjerne ha den. Så fikk jeg den, og da tok jeg til noe som jeg følte at det ble ekstremt viktig for meg. Ja. Mm-hmm. Men hva fant du ut om denne bestefaren din, da? Som, Men han, det er liksom bare det som fra gammelt av, du skulle ikke si det, og det var ikke noe til å være stolt av, og mye fornorskninger har vært enda sår for mange som lever, opplevde det på kroppen. Og det er jo noe med å si at du får ikke være sånn som du er ikke god nok som du er, og få den utenifra av voksne folk når du er et barn, det er jo ganske tøft. Men jeg har en god venninne som heter Ragnhild Dahl Eriksen, og hun sa det så bra, hun sa at vi som ikke fikk ta del av skammen den gangen, har en plikt til å ta del av stoltheten nå. Ja.
Kjenner du på det? At du har en plikt til å være stolt og samisk? Jeg bruker hver sjanse jeg har til å si akkurat det. Jeg er stolt av å være samisk, og helt sikkert også litt kvensk, for det er jo en god blanding. Så den materien der skal jeg gå dypere inn i. Men noe av det aller fineste jeg sitter med, det er faktisk den bevisstheten jeg har rundt at mamma var åndelig. Hun hadde mye mer åndelighet i seg enn det pappa hadde. Patteren var fantastisk på mange andre måter. Mamma hadde jo hyller fulle av bøker om drømmetydning og sjamanisme og så videre. Så jeg har nok overtatt, eller i hvert fall fått en del av den biten der fra mamma, som har kommet fram nå etter hvert som jeg har blitt eldre. Ja, så det at du skjønte at du har samisk opphav, gjorde også at du har skjønt mer om deg selv, og hvordan du, altså alt henger sammen her? Eller definitivt på hele livssynet. Så hadde jeg hørt meg selv når jeg var 25, så hadde jeg ledd høyt. Hvordan da? Nei, altså i dag tror jeg på det overnaturlige. Jeg tror på, altså jeg kan snakke med mamma eller broren min, altså andre som er på den andre siden. Det vil jeg aldri sette på som naturlig som 25-åring. Men nå er det helt? Nå er det helt dagligdags. Så har jeg opplevd så mye, ikke minst på disse lange ekspedisjonene, som gjør at det er mange år siden jeg trengte å bli overbevist om at det er mer mellom himmel og jord enn det vi ser. Altså. Hva tenker du om det? Har du den der åpenheten? Har du et kontakt oppover og bakover? Og speed dial. Nei, ja, absolutt. Men det har også vært sånn som jeg har følt hele mitt liv. Jeg har også hørt at min oldemor hadde evner, og jeg merket selv at oi, ok, her er det noe som skjer. Men jeg har... noe som skjer, hva mener du da? Jo, men altså tilfelligheter, universet, at det henger sammen, og at man kan... Ikke nødvendigvis, bare sette pris på det gode som skjer deg og takke for det. Være ordentlig til stede når ting skjer, sånn at du legger merke til andres energier. Og at, fordi at det er så mye bra mellom oss mennesker, og de fleste vil oss vel. Og det å ta imot de gavene når de får, og ikke tenk så mye om hva det var, eller hvorfor det skjedde, eller bare ta imot og si tusen takk universet, det setter jeg pris på, nå skal jeg gå videre. Og takk for at du ordner det fremtidig også. Men er det altså det der, den der evnen da, er det, hvis du har det, så har du det jevnt og konstant, og det er oppe og går, eller må man trimme det? Altså, kunne du jobbe det fram mer? Jeg får høre av to stykker i mitt liv at, som har spådd meg og analysert meg, eller hvordan man sier det, skannet meg. Så de har sagt at det er liksom, å, du har noe her, men noe ene som var veldig tydelig på det, at du kan få kontakt med det, men da må du slutte å drikke. Og da sa jeg, ok, det er greit, men nei takk. Ja. Trine Lise, du holder nå på og spiller en forestilling som heter Den lille stemmen. Og det handler da om disse stemmene som vi har oppe i huet, og de der samtalene som vi har med oss selv. Og i den anledning så har jeg vært ute en tur for å spørre folk litt hva slags samtaler som foregår under topplokket der ute. Hvor ofte hører du fra din indre stemme? Hver dag, hver dag. Oi! Ja, men det er viktig. Hvis jeg er ute på lange sykkelturer, så må jeg liksom snakke litt med meg selv og si at nå, dette går fint. Da har du en liten stemme som sier sånn, dette går ikke. Dette ja, jeg har jo det, men jeg klarer å snakke den til fornuft da, innimellom. Når man ligger på kvelden, ikke får sove, den indre stemmen ikke holder fred. Ja. Kommer bare på de kjipe tingene man ikke skulle sagt, ikke skulle gjort, kunne gjort bedre, kunne gjort annerledes, ja. Hvis du jobber med studier og sånn da, hvordan er det da? Altså da er det jo, kan det jo være det at den stemmen sier at dette får du ikke til, kommer ikke til å få det til, du skjønner det ikke nå. Jeg lurer på, kan du noen ganger høre at du har en sånn stemme inni deg som er litt sånn streng? Som sier sånn, streng? Ja, som er sånn litt sinna liksom. Nei, den pleier ikke å si sånn der, nei, det pleier jeg ikke å høre noe sånn der om. Nei, ok. Så det er stort sett en glad stemme? Ja. Ja, hva slags type skryt kan du få? Nei, nå gjorde du en bra jobb, Anette. Dette var sannelig bra jobba. Så din indre stemme snakker bokmål? Ja, kanskje den ble født der, vet ikke jeg. Så er det besatt av en østlending? Ja. Ja, fy flate. Ja, det er litt av en tjeneste. Det er litt av en tjeneste. Ja, det rare var at hver eneste en som vi spurte kunne fortelle om sin indre stemme. Hva er din, Trine Lise? Hva er det som foregår av samtaler oppe i huet hos deg? Åh, det er mye. Men det som har vært liksom, grunnen til at jeg lagde denne forestillingen, var jo fordi at jeg hadde en som jeg kaller Bølla.
Og Bølla her, ifølge Bølla, så er jeg ofte dum. Jeg er dum hvis jeg ikke finner nøklene, jeg er dum og stygg hvis jeg kommer for sent til noe. Jeg er dum, stygg og tjukk hvis jeg snubler, for eksempel. Et eller annet. Det er sånn evig negativ strøm av kritikk der, som ikke får noe motstand, fordi at den er jo her. Og ja. Og så, altså, har du lagt merke til at den indre stemmen prater, altså, får sagt mye på kort tid? Du, vet du hva, men vi kan tenke opp til 1400 ord i minuttet. Så det er jo det, derfor det er så viktig å få kontroll på de her tankene våre, fordi at det er så mye. Og da vil det i teoretisk sett, liksom, ja, i løpet av døgn, så kan vi gjenta ting over 67 000 ganger. Ja. Så da blir det mye. Så hvis den er negativ, så er du nødt til å få tak i den, du er nødt til å få bukt med den, og det er det jeg prøver å gjøre med stand-up-showet. Ja. Fordi at nå er nok. Nå orker jeg ikke. Nå er jeg så gammel at nå må du holde kjeft. Ja. Hva med deg, Lars? Når du er, altså... Som du jo har vært mye alene på tur. Går du og kverner? Prater du med deg selv? Er det prat her inne? Definitivt, hele tiden. Jeg kan godt kalle det en indre stemme. Kanskje også intuisjon. Magefølelse. De tankene du velger å tenke. Jeg har vært på så mange ekspedisjoner, så jeg har lært meg at det handler om fokus. Det handler faktisk om å kun tenke de riktige tankene. Så når jeg liksom er fokusert på et mål, så kommer det to sånne svære murvegger ned mentalt oppi hodet mitt. Mm-hmm. Alle de der dårlige tankene som Bølla eller Styggen på ryggen prøver seg på, det bare detter ned på bakken, kommer ikke inn her. Og det handler om fokus. Du må bestemme deg. Den makten har du selv til å bare styre det som skjer i hodet deg. Det er kjempeviktig. Og det er jo den indre dialogen. Alle har jo den, men den må jo være i balanse. Tenker du at noen burde hatt mer? Altså, burde hatt litt mer besøk av en Bølle, kanskje? Masse. Ja. Men mens vi er inne på mur, så kan vi ta Donald Trump. Han hadde jo trengt en veldig Bølle der. Og bare mens vi nå snakker om murer. Og tenker du innimellom at det er noen mennesker som har en indre stemme som du gjerne skulle hatt? Altså sånn, hvis du observerer dem utenifra, så tenker du, åhåhåi, der tenker jeg det er trivelig å være på innsida. Ja, Petter Stordalen, tenk å ha Hannes. Kom igjen, vi starter nye hoteller, vi gjør dette, det blir kjempebra. Alt er dødsbra, får den fine damen, tjener masse penger og bare har enorme fine fester og bare, skal vi invitere? Vi inviterer alle! Det er jo helt amazing. Det er jo bare leve som bare, herre, bare kjører på. Jeg sier ikke at han har bare gode dager, men han virker som en fyr som bare, der er det ingen Bølle som bare stopper. Du, jeg synes ikke du skal ta på en skinnjakka der. Ta den på. Men hva gjør du da med din Bølle? Hva gjør du for å få denne stemmen til å holde kjeft? Det pedagogiske og det jeg har lært i terapi, eller sånn det jeg har funnet ut at det liksom funker for meg, det er liksom å spørre tre spørsmål. Det ene er det konstruktivt. Jeg er jo nødvendigvis ikke dum fordi jeg ikke finner nøklene. Jeg er mest sannsynligvis rotet, som jeg er. Og så er det løsningsorientert. I stedet for å si hvordan at jeg er dum, så si nå heller hvordan væske jeg hadde sist, og så kan jeg finne de nøklene fortere. Og så er det tredje og siste som kanskje er det viktigste. Gjør det meg bedre? Og det gjør det jo ikke. Og det her fungerer noen dager kjempebra, og andre dager ikke. Men det er ikke alltid man har like god tid. Det er ikke tid å være pedagogisk. Det vet alle som har barn. Eksempel. Å, det er veldig lurt å la dem kle på buksa selv. Det har vi ikke tid til. Kom igjen, vi er nødt til å nå et eller annet. Og sånn er det med egen terapi. Så da er liksom, jeg skulle på et eller annet møte, skulle nå bussen, og så begynner Bølla i det, ser meg i speilet, så bare, å, du er så tjukk, herregud, du kan ikke gå med deg. Så bare, vet du hva, jeg har ikke tid. Vet du hva, jeg når ikke å slanke meg på tre minutter. Så det her går ikke. Nå er jeg nødt til å gå ut, og nå får du holde kjeften din. Det nytter ikke. Ja, men du er for tjukk. Så bare, ja, men vet du hva, jeg er tjukk, og jeg må møte folk for det. Skal jeg ikke gå ut da, fordi jeg er tjukk? Jeg er nødt til å gå på det her møtet her, liksom, og det er bare sånn det er nødt til å være. Og nå må du holde kjeften din. Og så går jeg ut døra og tror jeg levner det. Men jeg har jo ikke det, for den er jo med meg. Så mens jeg går ned trappa, så er jeg bare, i stedet for å si at jeg er tjukk, du kan jo hjelpe meg å slanke meg. Og dette, altså, du snakker høyt? Ja, jeg gjør det. Men jeg... det er den indre dialogen, men jeg har bodd så lenge alene, at nå bare sier, hva er vitsen med å være stille? Men jeg tenker, av og til så tenker jeg at naboen tror garantert at jeg er samboer. Ja.
Trine Lise, veldig hyggelig å ha deg her. Lykke til med resten av din turné. Og Lars, som alltid, fint å ha deg på besøk. Takk for at du stakk innom i tettbygget strøk og tok en prat. Takk skal dere ha, begge to. Og skal jeg få sende dere ut? Tusen takk. Takk skal dere ha.